Vi skal her snakke litt om prototyper, men det er egentlig bare en litt annen inngang til den samme teksten som dere kan lese på nettsidene. Når vi gjør et søk på prototype på nettet, så vil vi jo finne enormt mange forskjellige ting, noe som illustrerer bredden i det her begrepet. Det handler både om å lage fysiske modeller av ting. Det kan handle om papirprototyper, og det kan handle om ulike former for skisser som man på en måte lager på et tidlig stadium. Men essensen i alle disse tilnærmingene er at man på en enkel måte, på et tidlig tidspunkt, vil lage et produkt som kan brukes til å teste ut enkelte aspekter ved det endelige produktet. I en form for prototype som har vært i bruk veldig lenge, og som fremdeles er mye brukt til tross for ny teknologi, det er arkitekturmodeller. Det gir en veldig god måte å jobbe i liten skala med veldig store prosjekter, egentlig. Og som det her egentlig er et godt eksempel på, det her bildet fra 1960-tallet, altså hvor man rett og slett jobber med en byplan ved å sette ut små modeller, kan flytte på ting, manipulere og diskutere på en måte som selvfølgelig vil være helt umulig å gjennomføre i en storskala. Og det er egentlig prototypens essens, altså man reduserer uttrykket til noe som gjør at man likevel kan teste og snakke om enkelte aspekter ved det endelige produktet. Og så kan man ta avgjørelser for den videre designprosessen med det som utgangspunkt. Et eksempel som vi er veldig glad i, og som vi vender litt tilbake til i forskjellige sammenhenger, det er Alan Kays Dynabook. På et veldig tidlig tidspunkt i eller i hvert fall den moderne datamaskinens historie, så lager Kay en prototype på det han kaller Dynabook, altså en liten bærbar datamaskin. Bildet i midten her ser vi at han står og holder en litt moderne prototype av den maskinen. Men da han først begynte å tenke på det her, altså i 1968, så lagde han en papirprototype og noen enkle skisser, som på en måte satte noen premisser for hvordan de jobbet videre med datamaskiner. Men som han sier i intervjuet som det får se etterpå her, så de så liksom ikke for seg at det her var noe som skulle utvikles over kort tid. Selv den gangen så de for seg at det i hvert fall ville ta 10 år da, før man på en måte kunne komme opp med en sånn type maskin. For det var veldig mye som måtte utvikles, altså programvare og grensesnitt og hele rammeverket rundt. Nå ble jo ikke prototypen realisert 10 år etterpå, men arbeidet her lå til grunn for utviklingen av den personlige datamaskinen, slik den ble utviklet gjennom 70-tallet og ender opp på en måte med PC-en da, tidlig på 80-tallet. Mens Dynabooken som format, og Kay han sier jo faktisk i intervjuet at han på et veldig tidlig tidspunkt så for seg at det her kunne ha input via en touchskjerm. Og denne ideen blir jo først egentlig realisert 40 år senere i form av nettbrettene, og da med iPaden som den fremste eksponenten for det. Men det vi på en måte kan lære litt av Kay her da, i denne prototypesammenhengen, det at på en måte prototypen gir oss en mulighet til å tenke og forske ut ting som vi ennå ikke vet hvordan vi skal realisere i det endelige produktet. Men vi kan likevel jobbe med konsepter og ideer på et lavere nivå, dels på et mer abstrakt nivå, men ved å bruke annen teknologi enn den som vi bruker til å implementere det endelige produktet. The Dynabook was so in the early 60s, this great funding I mentioned got interested in the idea of computers being interactive, which was a new idea back then, and that they would be
a form of amplifier to our own intellectual, so an interactive intellectual amplifier. And then the other part of it is they would be networked over the entire world. So this idea was in pretty full form in the early 60s. So basically I built a desktop computer when I was in graduate school, and I came across Seymour Papert, who had been working with children and computers, and he was a mathematician like I was. And I realized that he had hooked on to something very important about computers that would help children learn to think mathematically much earlier and much easier than had ever been done before. And this got me to think of the computer not so much as the transition from public transportation like a train to an automobile, but it got me to think of the computer as something much more like the printing press, that it was actually going to change the way we thought. And if it's something like the printing press, you want to be able to find out how to teach children how to use it, because adults who go to adulthood without learning how to read almost never learn how to read. Mm-hmm. So for these really important things, you have to do them. So that started me thinking about a children's computer. How difficult was it to realize this project? No, it was easy, because once I started thinking about children, and I didn't worry about exactly how it would be. The real question is what would be a good computer for children. So the first thing was it had to be portable, because you didn't want to tie children to a desk. Mm-hmm. So you had to carry it around, and there were 1-inch square flat screen displays. People were starting to do them in the 60s. Moore's law, which is the prediction of how silicon was going to double every 18 months, was 3 years old. So in 1968, after meeting this guy, I made a little sketch of 2 children doing things on these little flat screen notebook computers that I call the Dynabook. And when I got back to Utah, I made a cardboard model of it, and we filled it up with lead pellets to see how heavy you could make it before you didn't want to carry it around. The answer is a little under a kilogram was the right weight in 1968, and it's the right weight now. And so we had everything. And then when I went to Xerox PARC, we built a functional machine to do this, which was again a desktop computer, but it had the screen like the Dynabook, and the Macintosh came out of that. So the Macintosh can trace its lineage back to this little cardboard model that I made in 1968. And yeah, and the people always ask how hard was that to think about, and the answer was it was easy, because the way to think about these things is to think about what you actually need before you figure out how you can do it. Right? So you have to have a vision of the thing, and once I had a vision of the thing like this, then the next question is, when can it be built? And the answer was, well, about 10 years. 1978, 1980 would be the first time you could do one of these things. But that was good, because we figured it would take 10 years to do the software, work out the user interface, provide all the services that this thing would have. So most people don't look at things that way. And so they've been very firmly tied to each existing technology that's come along, and they've resisted each new technology. And so the first paper I wrote about this Dynabook pointed out you don't need to have a keyboard. You could have the whole surface of it touch sensitive, and that's a description of the iPad. And yet the iPad only came out a few years ago, could have come out 30 years ago. So it's just 2 different kinds of people thinking about the world in very different ways. En prototype skal dekke, eller kan dekke, flere formål. Og det er sjelden at en prototype kanskje dekker alle de her funksjonene på en gang, men vi kan bruke en prototype for å teste ut deler av funksjonaliteten i et produkt. Det kan være snakk om å teste ut funksjoner, altså hvordan en bruker vil interagere med produktet. Det vil sette noen premisser for hvordan vi gjør det her.
Det kan også handle om å finne fram til et formspråk eller et grensesnitt som fungerer i en gitt sammenheng. Og det handler ikke minst om det her å sjekke ut hva som vil gi brukeren en god opplevelse av det endelige produktet. Og mye av det her det kan vi teste ut uten å på en måte ha en fullt fungerende applikasjon eller objekt. Men vi kan redusere det ned til noen funksjoner som vi da kan teste ut, og så vi eller i hvert fall sikrere på at vi ikke går feil når vi implementerer det her i den endelige versjonen. Dette er et eksempel på en form for prototyping som egentlig veldig anvendbar, rett og slett papirkladden eller skjermkladden, hva vi nå velger å kalle det. Her fra et prosjekt som vi jobbet med Senter for nye medier for en god del år siden, hvor vi på en måte ønsker å utvikle en alternativ læringsplattform. Før vi har valgt serverteknologi, før vi vet noen ting om detaljene i funksjonene, før vi har gjort egentlig noen særlig målgruppeanalyse, så tar vi og setter opp noen av de funksjonene som vi på en måte tenker oss at kan være aktuelle. Og vi får veldig raskt et diskusjonsgrunnlag som vi kan jobbe videre med, og vi kan fort pinpointe hva som verdt å jobbe videre med, og hva som vi på en måte vil rett og slett bare fjerne fra det videre arbeidet. Og det kan vi gjøre i veldig stor grad før vi har begynt å kode noen verdens ting. Og det er klart det her enormt kostnadsbesparende å jobbe på denne måten at man prototyper på papir eller på skjerm på et veldig tidlig tidspunkt. Og det er kanskje store fordeler med å gjøre det her på skjerm, for da kan man sitte og jobbe med det relativt interaktivt og kommentere på de enkelte elementene og lett lage kopier og holde orden på versjoner og så videre. Så det gjenspeiler jo den måten vi ønsker at vi skal jobbe i dette studiet. Et annet konkret eksempel som ganske relevant i forhold til det her med Medierike ebøker. Her jobber vi med en applikasjon for mikrolæring, altså det skal vise små læringssekvenser på mobiltelefonen. Og vi lagde en prototype i Google Presenter med for så vidt noe fungerende interaktivitet, som ganske effektiv i forhold til å sjekke ut en del forhold som vi på en måte kan velge å ta med oss eller utelukke i det videre arbeidet. Og som sagt, noe av det som ble sjekket ut gjennom denne veldig enkle prototypingen, det var en idé om et navigasjonsgrensesnitt med sånt hjul, som morsomt nok, ikke sant, nå faktisk ser ut til å komme på smartklokka og sånt, men vi valgte i denne sammenhengen å droppe det, fordi det ikke var formålstjenlig. Vi fant ut at vi kunne gjøre navigasjonen på en enklere måte. Og det prototypen som hjelper oss til å gjøre det her på et tidspunkt før vi har kodet noe som helst, og før vi har laget egentlig noe design. Og det sterkt å anbefale på en måte å jobbe på den måten tidlig og holde seg i den fasen ganske lenge inntil man har et konsept som man rimelig sikker på at vil kunne fungere. Og først da begynner man å implementere og bruke tid og dermed også penger på å lage et produkt.